Lili Bandei, mor til Tooji, kommer fra Iran og var som mange andre flyktninger fra Iran en venstreorientert i opposisjon, først til Shahn og senere til de islamistiske styret. Hun er en av mange som kommer fra Iran, som sterkt påpeker den fare som islamister og konservative muslimer representerer for infiltrering av de europeiske samfunnene. Overdriver hun, og er hun også. Inspirert av den såkalte Arabia-teorien, en teori som det er særdeles politisk ukorrekt å gi sin tilslutning til i Europa og i Norge, en konspirasjonsteori som representerer en angstfobisk funksjon som dyrkes av de forhatte høyreekstreme fascistene. Nei, jeg tror ikke hun lider av noen som helst slags fobier, men hun er en av dem som har kjent på kropp og sjel. Konsekvensen av å leve under islamismens våk, og hun kjenner tegnene på dette fascistiske tankesettet og ser disse tegnene også i Norge. Lilly Bandee snakker om den norske naivismen, og da snakker hun nok først og fremst om holdningene til mange nordmenn som politisk står henne nær, deler av den norske venstresiden som er ekstremt opptatt av å farliggjøre høyresiden og ekstremt opptatt av å bagatellisere islamistenes inntog i Norge. For islamismen finnes og er voksen i Europa og kommer helt sikkert til å gjøre seg mer og mer gjeldende etter hvert, i likhet med høyreekstremismen. Og da blir det av interesse å se hvordan menneskesiden vil forholde seg. Ut Fra mitt ståsted er det snakk om klar tilkjennegivelse at en er for demokrati, sekularitet og menneskerettigheter, og at en klart og tydelig er mot alle former for undertrykket, ensretting og ekstremisme, uavhengig om disse ekstremistene er for eller mot USA, for eller mot kapitalismen, for eller mot Israel. Og det er deler av venstresidens hovedproblem å rette berettiget kritikk mot dem som de anser som alliansepartene i vitale globale spørsmål. Har jeg en gal oppfatning av denne konflikten? Kanskje. Men det er slik store deler av det norske folk oppfatter deler av venstresiden, jeg er jeg rimelig sikker på.